Det verste som kan skje, er jo at han og jeg ikke har kjemi, egentlig. Jeg er en person som elsker å snakke om ting. Ting kan ikke snakkes for mye om. Jeg elsker å snakke om følelser og egentlig alt hva de skulle måtte være. Jeg er en veldig nysgjerrig person. I et parforhold så vil jeg nok være den som tar opp ting, fordi jeg ikke klarer at ting skal være usnakka. Så det kan nok tenke seg at han føler at han blir stilt litt til veggs noen ganger, kanskje. Det blir veldig rart å gifte seg med noen man ikke kjenner. Det kjennes litt virkelighetsfjernt. Jeg tror jeg kommer til å tisse på meg før jeg går inn døren og får se han. Men det kjennes skummelt på en god måte.